Tilgang på rent vann er en av våre tids store utfordringer. Den norske Veritas, Røde Kors og WWF går nå sammen om et pilotprosjekt der utrangerte tankskip skal brukes som mobile renseanlegg. Ideen er da å seile slike skip til områder med vannmangel og bruke dem til å rense avløpsvann og kloakk før dette slippes videre i havet. Skipene skal også kunne brukes til å rense elvevann, slik at de kan brukes som drikkevann i mange tettbefolkede områder av verden hvor dette er mangelvare. Da har jeg fått Bjørn Haugland og Nina Jensen i studio. Velkommen skal dere være. Jeg begynner med deg, Bjørn. Kan du si litt mer om dette prosjektet? Ja, altså, dette prosjektet startet for et års tid siden, og da kom det en ung gründer til oss. Han heter Sigmund Larsen og representerer et firma som heter Environor. Og han hadde denne ideen om å bruke utrangerte tankskip til å rense avløpsvann. Og vi tente på den ideen, og vi ønsket å utvikle dette sammen. Vi fikk WWF og Røde Kors med på laget. Og dette er jo på en måte en idé der vi bruker utrangerte skip, eller vi kan forlenge bruken av gamle skip, og bruker i stor grad eksisterende teknologi til å løse kanskje et av verdens største problemer i dag, og ikke minst fremover, nemlig vann. Hvor langt har det kommet, dette prosjektet? Ja, så i løpet av de siste 12 månedene så har vi utvikle prosjektet teknisk. Så vi har i utgangspunktet et prosjekt som fungerer på tegnebrettet, både teknisk og økonomisk. Og det vi ønsker nå er å finne et sted, finne noen lokale myndigheter, finne flere partnere, sånn at vi kan få realisere prosjektet sammen. Nå er det jo ekstra tonnasje i tankmarkedet for tiden. Kanskje en telefon til Jon Fredriksen om han hadde et skip til overs kunne være av en god idé. Men Nina Jensen, du representerer jo miljøvernsiden av denne saken, først og fremst da. Hvorfor ikke bygge disse anleggene på land? Altså tankskip går jo på tungolje, det er jo de reneste utslippsbomber. Altså, først og fremst vil jeg jo si at dette er et utrolig spennende prosjekt fordi vann er avgjørende for alt liv på planeten. Samtidig så vet vi at under 1% av det vannet vi har er tilgjengelig som rent drikkevann, og det kommer til å bli mye større etterspørsel etter vannressursene våre. Så det å tenke innovativt rundt hvordan man kan både bruke de små vannressursene vi har bedre, men også hvordan man kan rense avfallsvann er kritisk viktig. Og grunnen til at dette er et såpass genialt prosjekt, og hvorfor man ønsker å ha det på skip, er jo både fordi man kombinerer det med et annet problem, altså hva skal man gjøre med alle de skipene som ikke lenger er i bruk, men også fordi at det da vil være flytende og kan da gjøres tilgjengelig i et mye større område og ligge da i en tilknytning til kystbyer og andre steder over hele verden som har behov for denne teknologien. Jeg så av de notatene som jeg fikk tilsendt at det er to hovedsakelige bruksområder. Det ene er å rense vann i områder der dette blir prekært på grunn av vannmangel, men også å lage drikkevann av forurenset elvevann, for eksempel, i tettbefolkede områder av Asia. Fortell litt mer om disse to bruksområdene da, som dere ser for dere at disse skipene kan brukes til. Ja, altså spesifikt på teknologien så kan nok Bjørn Haugland svare bedre, men dette dreier seg jo både om å redusere forurensning fra avfallsvann som i dag spys rett ut i havområder, for eksempel. Så en ren renseteknologi, og hvor vannet ikke nødvendigvis kan brukes til drikkevann, men hvor det kan brukes tilbake i landbruksproduksjon eller som kjølevann til industrianlegg, som et eksempel. Og så er det jo også dette med å ha disse skipene liggende i områder tilknytning til elver, hvor man da kan ta forurenset, men tilgjengelig vann, og omdanne det til rent drikkevann, som jo kanskje er den knappeste ressursen som vi har. Bjørn Haugland, Veritas, eller Veritas Germanische Lloyd, som det heter nå, det er jo en kommersbedrift. Hvem skal betale regninga for skipene? Regner dere med at det kan generere inntekter nok til å drifte tankskip, dette her?
Ja, altså det flere modeller som er mulig her. Som sagt, det i dag en overkapasitet av skip. Det kommer nye skip på markedet som mye mer effektive enn de som i dag. Og det vil si at eksisterende skip hugges tidligere. Så hvis vi kan forlenge verdien av de skipene, så har det en økonomisk opptur i utgangspunktet. Og så må vi finne samarbeidsmodeller med lokale myndigheter, med lokale aktører, der vi sammen kan finne gode løsninger for finansiering. Men ser dere for dere at det hjelpeorganisasjoner, FN og andre som på en måte i en katastrofe, krisesituasjon skal på en måte engasjere dere til å ordne vannproblemer? Ja, altså vi ser jo klimaendringene her, og vi ser at de gjør sterkere og sterkere utslag i forhold til ekstremvær. Og det vi så på Filippinene i høst, vet vi kommer igjen. Så det bare snakk om tid, så vil vi se mer og mer av den type katastrofer. Så det å ha denne type løsninger tilgjengelig i disse områdene en veldig effektiv måte, tror vi, til å få inn drikkevann lokalt. Da sier jeg tusen takk til dere, Nina Jensen og Bjørn Haukeland.